Prisen tilfaller platen Liv Laga med Halvdan Sivertsen. Kjem fra Bodø, du, Halvdan Sivertsen, og er jo ingen nykomling når det gjelder vise, dikting og sang. Nei, det er jo skrevet viser faktisk helt siden man skrev på engelsk da. She's in love with your mother's hot pants, og sånne låter som man skrev da. Det var jo, det er jo noen år siden nå da, selvfølgelig. Den visa du skal synge her i kveld, den heter Håp i havet. Betyr det at du begynner opp i elva et sted, eller? Ja, vi gjør det. Det er jo en visa som er skrevet i, må vel kanskje si, i skyggen av alt av konflikten. Og så har vi en liten bekk hjemme i Bodø, da, som vi, bare for å skryte, så kaller vi det for Bodø-elva. Da. Og denne lille elva, den renner ut i havet, og hvis nå du var en sånn liten elv, og jeg var en sånn liten elv, hele Chateauneuf her var sånne små elver, og alle hjemme i stuen, mm-hmm. Så var det kanskje håp, ja. I havet. Likevel? Ja.